Du, Giske, Kvantora. Innen logikk så trenger vi eksistens og generalisering. Vi må ha symboler for disse begrepene her, så la oss se litt på det. Og la oss se på et eksempel for eksistens med ord i første omgang. Det finnes et tall x som løser ligninga x i andre lik 2. Der kan vi gjøre det samme med matematisk med symbol og skrive samme utsagnet som det eksisterer en x og parentes x i andre lik 2. Det finnes har altså symbolet det her som en speilvendt e. Og legg merke til også at vi har et og-symbol der, og etter og-symbolet så kommer altså påstanden i parenteser. Men det viktige her er eksistenssymbolet i vår sammenheng. La oss se på et eksempel med generalisering og starte igjen med ord. Alle primtall større enn 2 er oddetall. Eksempel, generalisering med matematiske symbol. For alle p, slik at p er et primtall og parentes p større enn 2 og p er et oddetall. Så legg merke til det at da er alle her, det har vi et eget symbol for, generalisering, som er altså et sånt symbol som dette. Par kommentarer. Selve utsagnet kan være sant eller usant. Husk på det. Og legg også merke til at mellom ågene i den nederste setningen, så ser vi at vi har parentes da, mellom hver sånn og-symbol, som er som en omvendt V. La oss nå definere eksistens og generalisering. La X være et element i en mengde M, og la P av X være et logisk utsagn om elementet X. Det finnes en X, P av X, den er sann hvis det finnes et element X hvor P av X er sann. Så det symbolet der kan vi tolke som finnes, altså eksistenssymbolet. For alle x, p av x er sann hvis p av x er sann for alle x. Så det symbolet der kan vi tolke som alle, og er altså generaliseringen. Så dette her er definisjonen av disse to symbolene. Så konklusjon. Da har vi generalisering og eksistenssymbolene i logikk på plass. Så vi har altså symbolene for alle, som er generalisering og eksistens. Det dukker opp av og til, så de trenger vi litt senere i kurset. Altså, generalisering har dette symbolet, og eksistens har dette symbolet, som er som en speilvendt E. Disse symbolene trenger vi litt senere i kurset, så husk disse.